De sterke reaksjonene fra konservativt muslims hold, som har kommet til uttrykk de senere årene på kontroversielle ytringer og handlinger, spesielt reaksjoner på boka Sataniske vers, på karikaturen i Jyllandsposten og på brenning av Koranen i Florida, kan bare forstås på bakgrunn av at svært mange konservative muslimer har et svært autoritært livs- og verdensanskuelse. Et slikt autoritært verdensbilde gjør at mange konservative muslimer ikke skjønner og slett ikke kan godta at annerledes troende eller ikke troende bør være i sin fulle rett til uttrykk for hva de til enhver tid mener om ulike religioner, kulturer og tradisjoner. Den som påberoper seg å ha et meningsmonopol som ikke bare skal gjelde for en selv og ens likesinne, men for alle, fratar samtidig alle andre retten til avvikende oppfatninger, det vil si fratar andre ytringsfrihet. Og et slikt autoritært tankesett er hovedkilden til det som med rette må kalles de sårede følelses tyranni. Ens egen sårede følelse skal bestemme hva andre skal tillates å mene og gi uttrykk for. Å definere ytringsfriheten slik er fullstendig uholdbart og inneholder et betydelig element av meningskontroll og til og med meningsterror. Et innebygd element i autoritære tankesettet er altså nettopp at det menes at egne tanker og vurderinger er universelle og allmenngyldige, og at all kritikk som bestrider en slik allmenngyldighet oppfattes som en utilbørlig og utilgivelig provokasjon mot egne meninger og holdninger. Og konklusjonen for de mest fanatiske religiøse menneskene er: hva som er hellig for meg, skal også være hellig for alle andre, i den forstand at å stille spørsmålstegn ved å bestride, eventuelt å gjøre narr av denne helligheten, gir den fornærmede rett og nærmest en plikt til å drepe sine meningsmotstandere, ikke bare de som ytrer seg, men alle andre som ikke har ens eget religiøse syn. Med et slikt utgangspunkt har den religiøse forståelsen beveget seg inn i en slags psykopatisk tilstand, der alminnelig sunn fornuft ikke har noen plass. Og det er den ultimate konsekvensen av de sårede følelsestyranni. Ytringsfriheten har aldri drept mennesker, det er det mennesker som gjør, og de som dreper har det fulle og hele ansvaret for sine handlinger. Det som har forbløffet og forbauset den vestlige verden mest i tiden etter Rushdie-saken, er de sterkt hatefulle reaksjonene som mange islamister og konservative muslimer har gitt uttrykk for som reaksjon på ytringer som oppfattes som sårende. Slike reaksjoner kan bare forstås og forklares som en konsekvens av en ekstrem autoritær livs- og verdensanskuelse, kombinert med at kritiske ytringer aldri har vært en del av de samfunn de fleste konservative muslimer er vokst opp i. En slik type tenkemåte er ikke et resultat av en prosess der enkeltmennesker på selvstendig grunnlag har bidratt til å forme egne meninger og oppfatninger. Vi snakker i stedet om en sterk form for indoktrinering. Det må aldri bli slik at de europeiske majoritetssamfunnene på noe vis aksepterer forklaringen om at de som drepes på grunn av ytringer fikk som fortjent fordi de ba om det. En forklaring som ofte blir brukt av sterkt autoritære ektemenn når de forklarer hvorfor de banket opp kona. Hun vet at jeg misliker sterkt ting hun sier. Likevel sier hun det. Og da er det hennes skyld. Hun ba om det. Da snakker vi om å projisere skyld om psykopatiske reaksjonsmønstre, både hos overgriperen og hos dem som aksepterer slike forklaringer, og også hos dem som gir uttrykk for en viss forståelse for slike autoritære handlingsmønstre.